Ute i båten har telegrafisten sin stasjon oppe på aller øverste dekk. Der en stor antenne sørger for at morsesignalene fra telegrafnøkkelen blir sendt hjem til Norge. Det stor trafikk i radiostasjonen på en passasjerbåt. Særlig når båten nærmer seg land, og alle passasjerene skal telegrafere eller ringe hjem og si fra at nå nærmer de seg. Men foreløpig det ikke mer å gjøre enn at man med god samvittighet kan ha litt moro med telegrafisten.